Hallo, folkens. Nå skal vi komme oss ut på havet. Vi skal fiske etter litt forskjellige greier i dag. Begynner sannsynligvis etter flyndre. Deretter blir det kanskje bross med ur, det blir kanskje kveite. Vi vet egentlig ikke helt. Vi skal være 10 timer ut på havet. Det blir kult. Vi er langt nord. Bli med. Vi kjører. Vi er klart å begynne etter flyndra. Vi egnet med reker i dag, så det funket. Ok, Steffen har fisk på. Ja, vi må se om det begynner først. Klarer du å montere den? Ja, den må ikke holde hemmelig. Åh, så gjør du selvfølgelig det der. Det ser ut som det kan flyndra, altså. Ja, det er jo så knotet at det er helt skummelt. Ja, men det er jo det. Men får du ikke ta den i begge, så du bare tar den i den ene. Ja, det gjør vi den ene. Ja, la den være i den ene da. Vi ser hva som kommer. Den ser ikke plat ut, Jørne. Hva plat? Nei, dessverre. Ja, det er to torsker. Ja. To torsker? Da gir det ikke å gjøre sånn. Nei. Ja, det er en torsk. Det er en torsk. Ja, kjør litt da. Ja, ja, det var den. En torsk. Det er det du får. Der kommer det en torsk. To torsker. Tre torsker. Fytti gris. Nei, det her er ikke vits. Vi må flytte oss. Da har vi gått på dypvannsfiske. Både han og Rønna. Fisk på. På vei opp fra en 250 kanskje meter. Nei, over 250 tror jeg. Så det blir spennende. Se hva som kommer opp her nå etter hvert. Om et kvarters tid. Der er vi oppe. Det her, ja. Ørja på den fin ur! To! To ura! Holy shit, Ørjan! Og de er svært. Det er jo jævlig fin ur! Se de der, da! Det var bra! De skal vi ikke mest, men det gjør vi ikke. Og jeg har ei bros med. Du vil ikke bytte fangst. Du vil ikke bytte fangst. Nei, men de var fint. Se de der, da. Yes! Digg! Åh, dæven, den er fin, altså! Satan, det er de! Nice! Ja da. Ja da, jeg skulle heller ha de ura dine. Da funket heimsnekker og taklet mitt på uren. Det er bra. Ja, men det var kult. Da har vi funnet en spot, altså. Ja. Det har kommet kanskje noen flere enn det her. Det var nice, altså. To stykker ur. Kanskje har vi funnet en spot her. Det var ikke helt sventet for to så pene, altså. Det var gøy. Så nå må vi bare prøve å slippe ned på nytt igjen. Se om det kommer noe mer. Tre brosma. En bitteliten ur og tre brosma på Steffen. Steffen! Holy man, vent litt. Er det lus? Lusur. Og tre brosma, hva i helsike. Det var dreget. Ta og få den litt. Er det ur eller lusur? Intet mindre. Jeg tror det er en lus, men
Men den går nå i kassen. Kan ikke hive den ut igjen. Den er spisende, steg. Ja, best. Kan det være? Det er jo faktisk tre ganske ok bra smak for helt ærlig. Da blir jeg imponert hvis han overlevde i lengden. Se den urten, Ørjan! Den svære uren er på nederste, på pilken. Holy shit, det er en ur. Dæven, du får jo måsen. Hei! Kom deg ui! Dæven, den er fin, altså! Den er skikkelig stor! Den er fin, altså! Vi kan se den! Oi, den er jo svær! Ja, det er det jeg sa. Sett den greit. Se den da! Fytt i grisen, Ørjan! Det må vi vei, det må vi vei. 4-5 kilo. 8-9, 4-5, 8-9. Nå kommer mitt også. På pilken. Stor ur. Martin! Du, du har ur nå. Har jeg det? Ja. Kødda. Jeg ser ikke det. Nei. Yeah! Han kringer så! Er to! Urfest! Urfest! Hey! Yes! Kamera går i veien, ja. Fy faen, altså! Der vi har funnet spotten. Nå er det bare... Ja, men nå vet vi cirka hvor vi la oss. Så seriøst. Se på det her, da. Det er vakkert, altså. Det er gøy med ur. Det der er jo... Fy faen, hva vakkert. Her ligger det bra smak. Satan! Hva er det du gjør, ja? Urhall. Urhall, fy faen. Kjør på med ny runde. Det gjelder å finne uren. Vi har funnet litt teknikken her nå. Det er å ikke slippe den helt etter bunn. Det er å stoppe litt før bunn. Og prøve å liksom stoppe litt på veien ned, så plutselig så smekker du i de. Det funket bra. Fisk på vei opp. Hva er det som kommer her da? Er det ur? Er det brottsomme? Det er ur. Er det ur? Ja, i hvert fall 1, 2, 3. 3 ura? Se her da! Du, vi har pinnet funnet ut av hvordan vi skal gjøre det her nå, tror jeg. Ja. Bare stopp da. Se på det der. Ja. Artig. Hva? Nei, det er faktisk jævlig. Ja? Moro. Nei, vi også... Det finner jo, du får dreng opp du også. Det kan godt være rør på. Ja, det er han på. Flytende, en eller annen plass der borte. Oi, se her da. Det er i bråsmed i hvert fall. Da, men det er i stor bråsmed da. Er det en som klikker? Nei, vi får se. Ja, det er på din bakerste, er det ikke det? Ja. Det var bare den. Ja, den der er fin. Nice. Ja, den er fin. Fiskekaka fra en tusenlapp, det der. Se på hvor den brossen er her. Ja. Begynner å bli full stamp etter hvert. Hva synes du, Finn? Ja. Og du har fisk på. Yes. Vi venter på å komme på flere. Vil du ha noen fisk på bio? Ja, de er der. Vi har til nå, jeg vet ikke hvor mange brossmann vi har 8 stykk ur. Og vi har bestemt oss for å, hvis vi får, hvis vi bekker 2 siffra ur, så stopper vi. For vi skal ikke, ur er jo veldig stedbundne fisker, og man skal ikke ta for mye av dem på samme plass. Så hvis vi bekker 2 siffra, så er vi ferdige på urfiske. Det er en ur! Den er jo faen meg ganske fint. Ja, det er en ny fin ur. Nydelig! På fylken, det var nummer 9. Riktig kartig. Nydelig. Du får til det her, Rønne. Ja, faen, skrik. Hvor er det fikk han? Ja, en. En ur. Fikk en. Jeg sparte noen til deg, Steffen. Du lot han, Steffen, også ta. Det er vi en unna. Se fra. Nice, ass. Nei, men nydelig. Ok, Steffen, jo. Kommer vi opp her. Potensielt siste, dagens siste.
Er det brosme eller er det ur som kommer? Det skal vi se. Det var ikke det. Nei, det er ur! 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 Hæ? Ja, den er bra. Det er sånn som min. Han datter, han datter. Nei! Jo, han fær opp dit. Kom igjen, vi må fære og ta han. Her igjen. Han er godt ut. Bare start båten. Her er han. Kom hit. Yay! Nummer 10. Nummer 10. Gratulerer, Stefano. Halle! Det var dagens siste ur. 10 stykk. Det er sikkert dere som blir lurt på hva vi fisker med her nå. Det er helt sikkert. Prøv å holde opp dette skøyeriet da. Prøv å holde opp. Vi fisker med... Sånn som det? Ja, det er liksom standard urtakkel. Vi bruker 1-0 kroker. Vi har sånn selvlysende blekksprut. Litt selvlysende greier på. Egnet med sei. Og i bunn har vi, og der har vi de to største urene har gått på den. 500 grams Søvik torsken selvlysende. Funket veldig bra på de store virkene sånn. Så det var suksessoppskriften. Den egnet vi også med seg forresten. Det ligger dagens fangst. 10 stykk ur, 1 lusur. Masse brosma. Det er noen torsken her også, kanskje en torsk i hvert fall. Og hyse, faktisk. Og noen små sei, så bør vi mest bruke dagen da. Det var bra. Yes, da skal jeg hive meg i sløying av ur og brosme og annen fisk. Du skal forhåpentligvis huske på å abonner på YouTube-kanalen min. Det setter jeg så veldig stor pris på. Og så satte jeg jo pris på at du ble med på denne turen. Det ble jo veldig kult. Det var jo få ut med litt sånn usikker på hva vi egentlig skulle fiske etter. Jeg hadde mye planer. Men når vi plutselig fant, for det er jo den første gang vi er på denne plassen, fant en så bra urplass, så måtte vi bare gønne på å få fiske litt der, for det var så steikartig. Nei, det var gøy. Takk for at du ble med, og så ses vi om ikke så lenge da. Ha det bra.